kan du ta av deg kostymen. Nei, det kan du ikke. Ta den på igjen hvis du tok den av. Og så... selv en stund, i hvert fall 10 sekunder fra nå. Så når du har gjort det, så begynner du kanskje å rytte litt. Jeps, da kan du gå på bakscenen, og så er scenen slutt.